skal få sukkertøy og du skal få lade. Ja, nå ser det jo bra ut, hva? Hola, amigos. Ja. Endelig har våren fått skikkelig fotfeste her. Det er bare nydelig. Jeg hører litt på radio her, de diskuterer om ikke regjeringen må lage en handlingsplan mot voldtekt. Jeg har ikke lyst til at på voldtekter, det er jo helt klart, men er det helt tatt mulig å lage en handlingsplan mot voldtekt? Det eneste jeg kan tenke meg at hjelper, det er å stramme inn innvandringen, for det er jo de som stort sett står bak voldtektene. Jeg ser så fint der. Det er så flott. Ja, vi får ta med langtidsvarsler, så får vi få med ved i Stavanger, og så kommer kaffebloggen. Ha en riktig, riktig god onsdag. Stavanger, the most beautiful city. Og huff og huff og huff, har dere hørt det? Det kan komme snø i Stavanger i dag. Vi trenger jo ikke det da. Vestlandets hovedstad trenger ikke snø. Vi har vært forskånet til det stort sett i hele vinter, så skal det komme snø i dag, når det nesten har blitt vår. Det er jo en absurd dårlig spøk dette. Nei, jeg håper at snøen holder seg langt vekk fra Stavanger. Ha en riktig god dag. Så krysser vi fingrene for at det ikke kommer snø. Snø og Stavanger passer rett og slett ikke sammen, altså. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det heter det skap. Og det heter det skap. Det heter det skap, folk. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Det var jo sånn de jobbet under krigen nå, for å finne disse her sabotørene. Heten skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Heten skal folk ut, du ikke lov veksen til! Ja, før vi tar kaffebloggen fra i dag, så må jeg bare få oppdatere hvordan det ser ut her i Merida. For det har jo blitt riktig nydelig da. Jeg tror vi kan se at våren har kommet. Se, så fint det ser ut med trærne der med grønnfargen og akvadukten som speiler seg i elven. Også den flotte himmelen. Men i Stavanger, der har det kommet snø. Vi får se et bilde av det også, før vi tar dagens kaffeblogg. Ja, riktig god morgen, venner. Oi. Og den kaffen var sinnssykt varme. Nesten så ikke klar å drikke den. Men godt var det i alle fall. Norsk XP-kaffe. Ikke noe spansk transporttilsatt middel. Sånn som de har her. Ja, dere hørte det.
Årsaken til at spansk kaffe smaker så vondt, det et stoff de tilsatt tidligere for å gjøre transporten bedre. Nå trenger de ikke det, men spanjolene har blitt vant til den vonde kaffesmaken. Men nei, det finnes jo noen få kaffemerker som er bra også. Jeg har bare ikke klart å finne dem. Jeg har funnet et sted med Via Robledo, Casa Lorenzo, de har vært til god kaffe. Men ellers så er det ikke så mange som gjør det. Jeg har aldri prøvd kaffe noe sant i. Og sånn er det jo helst ølet det går i. Men har jo over 50 forskjellige ølsorter, så det er godt utvalg. Var der en tur i går. Skulle hilse til alle kjente. Ja, de fleste som ser denne videobloggen her, eller kaffebloggen, de har jo vært hos Santi. De fleste vil jeg tro, jo da, jeg tror det. I hvert fall kjekt og samtidig, det er det ingen tvil om. Været ute, det må jeg si at det har blitt mye bedre også. Det skal være sånn hovedsakelig sol i dag, og jeg skal ikke se vekk ifra at det går an å få på shorts. I løpet av et par dager så går det i hvert fall an å få på shorts. Temperaturen kommer en god del over 20, men akkurat hvordan det føles, det er jo en helt annen ting. Vet du, det er så tørt her at det føles ikke så varmt, så jeg kan ikke sammenligne temperaturen med Stavanger. Hvor det jo egentlig ser ikke så verst ut nå i morgentimene, men huff og huff, det er meldt uttrykt for snø. Åh, skal Stavanger få snø? Nesten slå på under. Nei, det har jo vært litt snø da, men ikke så mye, det er vel bare en morgen at det har vært snø med på disse opptagene på værbloggen på Vestkystavisen. Snø det er jo det verste som finnes da. Jeg husker for noen år siden så var NRK Rogaland ute og intervjuet noen unger i Nysnøen som var ute og lekte. Ja, nei, det var trasigt, sa denne ungen. Å, vi trodde dere likte snø. Nei, det trasigt, sier hun. Så jeg helt enig, snø ikke noe kos. Ja. Jeg tror ikke vi skal ha med så mye i dag. Jeg tror vi skal ta et TV-program, meg. Jeg må forklare litt om det programmet. Årsaken til at noen har valgt det i reprise er nemlig at det er vist et av de få opptagene i det hele tatt som eksisterer av en Geir som bodde i Valencia som døde rett før jul. Det er jo et ganske gammelt opptag, og det er jo ikke akkurat spesielt fokusert på han, men du får noen se han en del. Men da kommer en sånn hestekjerre i videoen. Og bak den så kommer det en leiende på en pony. Han som... Sorry, kaffeen her, altså den har... meget spesiell temperatur på i dag, for å si det sånn. Han som leier ponyen, det er Geir. Og så stopper de jo foran lendesnoper da. Og da ser du en i billedkanten som ser ut som en er litt stresset, den står sånn. Men altså det er på grunn av ponyen som står og skyver han i ryggen hele veien, så... Selv om han står litt sånn urolig, så... Nei, hva trist det der, altså. Vet du at det er bare et par uker før han døde, så var vi i Valencia et par uker før, det var igjen et par måneder før til og med, men det var ikke mer enn det i alle fall. Da var vi jo i Alicante. Og jeg har sagt Valencia, jeg, at han bodde i Valencia, men han bodde... Kan jeg si, for så vidt er det riktig, for Valencia omfatter også Alicante. Men
Jeg bodde jo i alle kanter da, så jeg gikk ikke ta alt om igjen. Geir heter han i hvert fall. Han kalte seg for Geir Valencia. Så det stemmer sånn noenlunde. Hva vi skulle si nå? Jeg vet ikke. Jo, i hvert fall. Jeg må i hvert fall si at dessverre så er dette et gammelt videobånd, så den fargen er slitt vekk. Så man får ikke se så mye farger akkurat dessverre. Og så når vi først er i gang med gamle opptak, så tenkte jeg bare la dem fortsette sånn som det opprinnelig ble sendt. Da kom der et program fra Hermetikkmuseet. Ikke bare at det er for at det er dårlig sånn når det gjelder farger, da, men det har også skjedd noe med kontrasten som gjør at interiørbildene når Tine holder på å lage sin boks med sardiner ser ikke noe særlig bra ut. Bare tenk dere dette i god kontrast og fine farger, det som kommer nå, så blir det bra. Nei, det var det, ja. Vi var altså i Alicante, cirka, jeg tror det var to måneder før var det. Og da var han på en kontroll på sykehuset. Han skulle være ferdig på den kontrollen til klokka 12. Så vi var inne i byen litt over det da. Sånn nærmere ett, tenker jeg, at vi var i Alicante. Og da sendte han en melding. Nei, de ville ikke slippe han. Han måtte ta noen flere prøver. Så han ble sittende der og ta noen flere prøver, og så drog med tilbake til campingplassen i El Campello. Ble enig at vi ser om ikke vi kan treffes rett etter nyttår. Og det var jo den turen vi var på nå. Vi var jo i Alicante, kjørte gjennom Alicante fire ganger var det vel. Men det var ikke noen grunn til å stoppe i Alicante nå. Han var ikke gammel heller, Geir. Han var mye, mye yngre enn meg, så det der er virkelig triste greier. Men nå kommer altså programmet som heter Åpningen av Lendesnopen. Fotograf er meg, og det er Arnt Nesdal. Uten Arnt Nesdal så hadde dette aldri blitt noen stor suksess. For et forferdelig vær, typisk Stavanger-vær. Må bare først få rette en pilig forsnakkelse. Alf Nesdal het han som var en uvurderlig fotograf når vi drev ETV. Alf Nesdal, han skal ha æren for mange, mange gode kulturinnslag.
godt folk. Det var litt spesielt dette her å få sitte sammen med gode stavangerkjennere og folk fra gamle Stavanger i hest og vogn her og komme til denne verdige snopa som har vært her i mange år. Ikke denne da, men jeg kjenner jo godt den gamle som var her før. Jeg synes det er enestående at man ser verdiene i kulturen, og at det er så mange og setter pris på at noen tar fatt i disse tingene her, og egentlig holder det i hevd, slik at man opprettholder gløden og entusiasmen og ja, de kulturelle verdiene, kan du si, som ligger i dette området her, og spesielt i innfallsporten her til gamle Stavanger. Nå ble jo den gamle snopa da nedlagt for noen år siden. Heldigvis så noen andre muligheter da, på Bollnes. Og vi har fått en utmerket nå butikker på samme sted, og med samme innhold, og forhåpentligvis også vil bli minst de samme kvaliteter som før. Så det er bare for oss da som slutter opp om det, slik at han kan fortsette her. Så vil det da også ytterligere bli mer aktiviteter innover her. Lendesnopa, det trenger jo mest ikke å si så mye mer om. Vi ligger nå her i Lendelunden, denne snopa, og det er jo en veldig fin parklitt her. Og Lenden, han hadde jo sin spesielle historie i Stavanger, og alle dere kjenner godt til han, og han betydde det var også en kulturinstitusjon, for ikke minst for barn. Og da vil jeg bare ønske Kolnes lykke til, og gamle Stavanger og med Nord i spissen, som også har vært gode bidragsytere og støttet opp om dette her. Og da er det en glede for meg å foreta den offisielle åpningen, og da stiger jeg ned fra mitt gode sted. Og skal da foreta... Det er jo helst å være det norske flagget, men... Det er skikkelig gammel god sak som vi da skal klippe av det. Og her er klere vendesnopa for åpnet. Altså, vi i Lendfond er jo veldig interessert i den snope hånd. Alt det som kan ha med Lende å gjøre, det er festligt. Og jeg synes jeg skal få Lende Fonds vegne. Gratulerer med denne musikken og håper alt godt for fremtiden. Og de skal få lov hvis de vil ha Lende selv hengen sin musikken. Det er veldig godt inn i det. Da, noen år siden. Men sånn var han i virkeligheten. Jeg får lov å overrekke det bildet. Jeg hadde en aksje også du skulle fått, men den ligger sin i butikken. Som et lite... Synlig bevis på vår takknemlighet for at vi har gått i gang med dette. Jeg tror det blir en suksess. Neste på en tid. Ja, det tar. Oj, jag tar. Vad fan är det?
Hei og velkommen til Det kulturelle alibi. I dag er vi på aktivitetsdag i Gamle Stavanger, og det var en stor suksess i fjor, og jeg går ut fra det blir en like stor suksess i år. Det ble nok dessverre ingen suksess fra ATVs side her på aktivitetsdagene, da kamerastativet vårt knakk, og det førte til en del uheldig kameraføring. Nå står jeg her med lederen for Hermetikkmuseet. Og jeg lurte på, er det like stor suksess i år som det var i fjor, dette med Stavanger-dagene? Så. Jeg håper jo at det skal bli det i løpet av dagen. Nå er det jo tidlig ennå, men av den tilstrømmingen som du ser ut forbi og i gamle Stavanger, så ser det ut som at folk finner veien ned. Det ser absolutt ut til det. Ja, regn er ikke noe hindring. Nei, det er klart at det legger vel en viss demper for de uteaktivitetene, men i og med at mange av husene i dag er åpne, så skulle ikke det være et så stort problem i hvert fall. Så jeg håper at folk vil trekke det gamle Stavanger også i dag. Og så kan dere jo ta oss og begynne å lage pillefygurter av deg. Hæ? Å få noen av farene eller morene her nå til å lage pillefygurter for dere. Så vi ser hva for noen av de som er flinkest. Kanskje stå med mat i hendene nå, hiv maten i fra dere. Du må ikke stå og grine. Ja, du kan få posen. Ja, nå var det tom. Og nå trodde dere at det var slutt. Ja. Nå tar frem den neste bodde da. Nå er det de sjeldne. Nå er det de sjeldne. Er de med å sove og bytte av til oss oppe på museet nå? Se på de der etter. Bue og en pekke. Og cirka 1922 er den derifra. Så nå, jeg tar en av de der fra Bue nå. Der ligger han. Nå gjelder det å fylle av... Er noen fra Buøy her? Ja. Ja, se her. Vent. Se her. Jeg tar litt med hun på den. Nå har jeg lagt den i premie. Takk. Første fra Buøy nå. Ja, jeg kommer fra Buøy. Jeg kommer fra Buøy. Det er 400 hjem. Det er alt for nærme. Ja vel, nå må du gå vise da at dere kan lage pillefygurt der også. Oi. Kan jeg ha det? Ja vel. Det er bare ikke så. Og det er ikke den retningen.
noe forhold til Edison fra før, sånn at du samlet på dem når du var liten? Så... Ja, jeg gjorde det. Når jeg vokste opp inn i Østre Bydel, sånn at der var det jo masse hermetikkfabrikker og mange som samlet. Og... Jeg husker godt når de sto oppe i loftsvinduen og hevde de ut i Nymannsveien og sånn, så sprang vi og skulle ha fatt i Edison. Ja, så du har samlet på dem du også? Ja, men det er lenge siden, og det var ikke så voldsomt mye, men jeg har vært borte i det. Så du har hatt en slags tradisjon med dette? Ja, ja, og ja, og klinking og alt det der, det holdt vi jo på med i gata når jeg var liten i 50- og 60-år og inne på Storhaug da. Datteren din, hun er interessert, hun også, eller? Nei, hun har ikke noe. Jeg tror ikke hun har vært noe særlig borte i det. Det er bare ganske lite at de har fått litt sånn i disse nå og da, men de har ikke det samme forholdet til det som jeg hadde, tror jeg. Nei, det... Men jeg har jo glemt ut omtrent hvordan du lager de der pillefygatterne også, altså. Så det var vanskelig å få det til, det var det. Ja, vanskelig å få den til å fly, men du hadde teknikken inne med brettene. Ja, vi husker noe, men da glemmer jeg, det ligger langt bak. Det er jo sikkert 30 år siden jeg har holdt på med disse etikettene. Ja, det er omtrent så lenge siden det vel var på mot også, at det var etiketter med sardineskene. Ja, men det var jo sånn der så jeg vokste opp, altså, for det at det var, i det strøket der det var mange hermetikkfabrikker nede i Haugesundsgade og nedover der, rett ned forbi der jeg bodde der. Der var jo disse fabrikkene, og mange av mødrene våre, de jobbte på de, og så når jeg kom inn på Hermetikkmuseet her oppe, så kjente jeg meg jo igjen ganske godt når jeg så tegnene som jeg brukte til å lage korder av og sånt noe. Så det var mye av det der gamle fra oppveksten som kom igjen, altså. Ja, så det er trivelig med sånn aktivitetsdag i gamle Stavanger. Ja, det var kjekt. Det var det. Men jeg vet ikke om det er kjekkest for meg enn om det er kjekkest for ungene, men det er kjekt for oss å ha vært med på den når vi var små, altså det er det. Ja, opplever du på ny på en måte? Ja, det er litt av det der gamle som kommer tilbake. Hva synes dere hadde tenkt å begynne å samle på Edison, eller er det noe bare sånn som du holder på med nå? Nei, jeg har lyst til å samle. Du har lyst til å samle, ja. Det er jo ganske lenge siden det var moderne å samle på sånn Edison. Nå er det jo mer sånn He-Man-figurer og sånt dere samler på, vel? Ja. Fikk du fatt i mange? Ja. Noen sjeldne? Ja. Det skal være sånn. Hva for var det du lukte best? Fikk du fatt i en av de fra Buøy som var litt sjeldne? Nei, jeg fikk ikke tak i den. Men jeg fikk jo tak i ganske masse. Ja. Så har jeg kjøpt masse her også, innenpå Hermetikkmuseet. Ja, har dere tenkt å begynne å bytte og sånne ting da? Ja. Vi har byttet allerede ganske masse. Ja. Dere synes det er kjekt for sånn aktivitetsdag i gamle Stavanger. Var dere her i fjor også? Nei, men vi skal gå det neste gang. Samlet tidligere, som var fra før også. Ja. Kan du lage sånn pillefykorter også, eller bare samle? Nei. Driver dere og bytter dere også? Ikke så veldig mye. Litt. Hvor mange har du, så cirka? Nei, det aner jeg ikke. Ikke så veldig mange. Nei. Er det noen sjeldne, eller er det noe sånn? Jeg vet ikke. Ja, jeg har vel en med sånn trykk bakpå. Ja, fikk du fatt i mange nå? Litt. Litt? Ja, ok, du får takk for intervjuet. Jeg har ikke sti og mas, leve så godt. Helt uden mynt og fjas, har jeg det flott. Selv om jeg arver hans kone og hans far, om jeg har latterbar,
så er det lovlig å være med på refrenget. Slutta og klag. Jeg er fytte på strande. Jeg er stranda gutt. Tre gong snubler en opp for meg. Tralla, lalla, lalla. Jeg får ikke skjeva med vonde smør. Tralla, lalla, lalla. Om jeg mangler kulør, så har jeg alltid humør. Tralla, lalla, lalla. Vi har ikke springmadrass, almen er god. I seng og får vi plass, fin to og to. Vi har ikke telefon, niks radio. Vi har ikke gjesterfil, slett ingen bil. Jeg er fytte på stranden, jeg er stranda gutt. Ei tohjulskjerra er nok for meg, tralla, lalla, lalla. Tenk at vi har ikke telefon, tralla, lalla, lalla. Vi har ikke jojo, men det tar jeg med ro, tralla, lalla, lalla. Vi har ikke kjeller med fin akkevitt. Far min han drikker ikke annet enn sprit. Aldri får vi i hus bringebærbrus. Vi har ikke syltetøy, men har det gøy. Jeg er fytte på stranden, jeg er stranda gutt. Friske sjøluft er nok for meg. Tralla-la-la-la. Her ser du sittes med strage knær. Tralla-la-la-la. Mon der finnes noen her så har gillere klær. Tralla-la-la-la. Sardine or get the bangers? Did you like the sardines? Yes. Yeah, is this the first time you've tasted it hot? I think so. Synes du det var godt med disse sardinene, eller? Ja, det var herlig, ja. Ja, er det første gang du smaker de rett fra ovnen? Ja, jeg har aldri smakt før, nei. De var gode. Ja, det er best når de var. De var gode, smakker du? Ja, det er du som røyker sardinene. Kunne jeg fått navnet ditt? Ragnar Rasmus. Ja, er det et gammelt håndverk som du har drevet med tidligere? Ja, jeg har vært røyker i 30 år hos Gjelland. Ja, så nå er det slutt på det? Ja, nå er jeg fett og pensjonist nå. 81 år nå. 81 år? Det er lenge siden jeg sluttet i firmaene. Her er det sånn museum her, vet du. Ja, er du tilknyttet museet? Ja, som røyker. Ja. Men ikke utenom. Nei, er det et utdørende håndverk, eller har du noen som kan dette? Eller er det bare du? Ja, det er jeg som har det med dette her, ja. Her på Hermetikkmuseum. Ja, så det er ikke så mange som kan den prosessen lenger, kanskje? Ja, det kan ikke jeg si. Nei. Jeg bare snakker for meg, vet du. Ja, jeg hører for mye skryt av sardinene. Ja, jeg har gjort mitt beste. Ja. Og få det tilfredsstillet fra publikum. Ja, det høres ut som de virkelig koser seg. Ja. Det er cool.
koselig. Er du her hver dag, eller? Nei, jeg er bare en gang i måneden. En gang i måneden? Og da er det en gang de røyker på hver søndag, en gang i måneden. Ok, nå skal du kulturelle alibi. Svedarbeider prøver å tre noen sardiner. På samme måte, da tar jeg først disse fiskene og legger nede her. Åh, det er skikkelig eplevende. De er jo døde, men de er eplevende, disse fiskene her. Så legger jeg de oppi. Ganske mange, og må være forsiktig sånn at de får med seg koden. De skal legges ned her. Så jeg får det til. Nå har vi fått... Det er en del fisk, men... Sånn. Det blir spennende å se om vi klarer å få til dette her. Jeg skulle i det nederste hullet. Og... Nå må dette alt ut. Ja, etter denne rundturen i gamle Stavanger, så tenkte jeg skulle prøve meg på å legge noen sardiner i boks, og det er vel det siste som skjer i en sånn prosess også. Nå har jeg jo tredd fisker gjennom hodet, så nå får jeg prøve på dette. De skulle legges annen hver. Jeg var sikkert ganske nøye med at de skulle ha like mange oppi. Gjør jeg det feil? Jeg har vist ikke helt treningen her. Jeg hører at jeg skal legge dem med buken opp. Dette må vel være buken, og det er plastikkfisker dette her denne gangen. Ikke ekte fisk, sånn som sist gang. Det var en der. Jeg går ut fra at de skal ligge med halene hver sin vei. Sånn. Dette må være ganske tidkrevende i gamle dager når det ble gjort for hånd. Det er jo meningen du skal legge 20 av de der i minutter. Ja, det er jo meningen du skal legge 20 i minutter, men det er mer enn jeg klarer å forstå at de skulle få til. Dette her tar jo omtrent 20 minutter å plassere i en eske. Men nå ser det ut som det går fortere, så her nå begynner jeg å få teknikken. Men jeg klarer ikke å få 20 opp i esken. Så dette her får bli litt sånn halvfabrikata. Men her er ATVs kulturelle alibis sardineske. Og med det så tror jeg sier takk for meg her fra Hermetikkmuseet og rundturen i Stavanger. Så håper dere har hatt det kjekt. God kveld. Thank you.
Ja, det var jo en ganske lang forestilling. Det var så dårlig kvalitet. Jeg håper noen holdt ut. Jeg har jo gjort det selv da. Men det er et synd med slitasjen på videobåndene. Jeg har jo originalteip til det aller meste. Men å få fatt i spillere til det, det er jo noe helt annet. Det er jo Betacam. Og det er litt U-matic highband og litt U-matic lowband, men i all vesentlig grad Betacam. Verden skulle få gjort med det. Og så er det en del klipp som er med god kvalitet, så jeg kunne hatt lyst til å presentert. Det er bare problemet med de, det er jo at jeg blokkerte på musikken. Det er jo helt sykt. Blir blokkert i Tyskland på musikken. Nei, jeg tenkte bare til avslutning i dag, så skal vi se hvordan de holder på å herje med Merida. Et Stavanger har jo fått mye pryl, stygge hus, utrolige planer, høyhus i Breiavatnet, høyhus i Hillevågsvatnet. De holder på å ødelegge hele Stavanger. Men Merida også. Dere får ha en riktig god dag. Ja, ja. Jeg må bare innrømme det. Merida er like lite flinke til å ta vare på de fine tingene som det Stavanger er. Her hadde fagforeningen en av de fineste eiendommene i hele Merida. Det var så nydelig, med palmer foran hus og... Så bygde de denne nye, stygge huset sitt. Og så er det noen som har kjøpt dette her, og ser det ut til. Jeg mener de burde vært tiltalt for miljøkriminalitet. De har hogt ned alle palmene. Det er noen som har lagt en graffiti om det her. Sånn som man kan få med den. Her. Det er veldig mørkt, men... Sånn ja, der fikk vi stilt vår lyse. Det er ikke alle som liker dette. Og jeg synes det var rett og slett miljøkriminalitet. Det verker som de som har kjøpt området overhovedet ikke tenker på miljøet. For alt som var av trær som kunne skapt øke trivsel her, det er fjernet. Det var noen virkelig flotte palmer. Ja, her ser dere hvem som er ansvarlige. Så boykott det firma. Jeg kan bare si boykott det firma. De er ikke verden dritt. De ødelegger miljøet. De er medskyldige. Akkurat så de holder på å ødelegge miljøet nær på plassen. Altså, vi kan ikke akseptere sånt. Vi vil ha det litt fint rundt oss. Stavanger også går det jo på å bli utlagd. Der har de jo tenkt oss å fylle i Breiavatnet, altså sette opp et kjempe skyskraber midt inni, midt i Breiavatnet. Det er omtrent det samme har de tenkt å gjøre i Hillevågsvatnet. Der skal det vel settes rett med siden av, da. Men det blir jo sånn at hele Hillevågsvatnet blir jo en skyggesone, så det blir helt uinteressant å dra der til. Nei, dette var fint. Og de som har kjøpt området nå, de fyller bare på med betong. De har ikke en grønne tanke i hodet. Det er ikke at du skal begynne å tenke MDG-greier, altså. Men her ser dere resultatet av det de bygde tidligere i Merida. Burde de ikke ha lært av historien? Og ikke bygge sånn hemmingsløst, altså. Tenk litt på hva som er fint før du bygger. Dette er en Torre de Merida, det er jo et eksempel på virkelig mislykka boligbygging. Se her, de nederste har de ikke engang forsøkt å lage boliger ut av. Så mislykka var det. For hvem i all verden kan vel tenke seg å bo her? Nei, få litt trær og få litt planter inn i byen, det er viktig. Tidligere hadde Merida på Plaza de España tre koselige kiosker
som solgte øl og forfriskninger til alle som ville ha, og til hyggelige priser. Men så var det noen idioter i bystyret som syntes at de ikke så fine nok ut. Jeg vet ikke om de hadde sett bilder av Aker Brygge, om de syntes at dere greiene var noe mål med masse stål og glass og betong og sånt. Nå holder de på å bygge det om. De holder på å lage Merida om til et helvete. Merida som har vært en så fin by. Altså, man må ta vare på denne byen. Man har en 2050 år gammel romerske tradisjon å ta vare på. Stavanger, the most beautiful city in the world. Oh, huff og huff og huff, har dere hørt det? Det kan komme snø i Stavanger i dag. Men trenger jo ikke det da. Vestlandets hovedstad trenger ikke snø. Vi har vært forskånet til det stort sett i hele vinter, så skal det komme snø i dag, når det nesten har blitt vår. Det er jo en absurd dårlig spøk dette. Nei, jeg håper at snøen holder seg langt vekk fra Stavanger. Ha en riktig god dag, så krysser vi fingrene for at det ikke kommer snø. Snø og Stavanger passer rett og slett ikke sammen, altså. If you don't have any art, you're pretty much lost. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Heden skal fullt ut og utlovet. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke jul rundt.